Ja. Er det lyd? Godt. En norsk verdiskaping av norske ressurser, det jo kanskje lett å begynne her innlegget med at vi er heldige på mange vis. Det mye som går bra i Norge. Rosenborg ferdig med å vinne serien som vann. Ravning. Jeg på femteplass, ditt ende. Og det skjer ikke verst ut på skillandslaget, eller? Men tilbake til til manus. Det som er hevet av hver tvil, det at vi bor et rikt land som gir oss enormt med muligheter. Og så er det viktig å tenke over at dette ikke bare handler om flaks i den forstand at vi lever i et land som har hatt og har masse naturressurser som gir oss muligheter, men det handler om hvordan vi forvalter dem. Og hvordan vi som samfunn og hvordan vi som folk har klart å ta i bruk dette naturressursene på en måte som ikke bare gir verdi, men som også gir sysselsetting, som gir teknologiutvikling, som gir industribygging, som skaper rike muligheter for samfunnsutvikling og enkeltindivid over hele landet. Og vår suksess ligger i bunn og grunn i en kombinasjon av evne til å forvalte på skikkelig og bærekraftig vis, og det ligger i vår evne til å ta oss selv i nakken og bruke disse mulighetene til å løfte oss selv opp og fram, både som samfunn, som fellesskap, og som enkeltindivid. Sånn sett så kan man si at vår viktigste naturressurs det er hverken olje eller fisk eller jordbruk, men det er folket som bor her. Og det kan det være greit å reflektere litt over, selv om dette programmet ikke primært handler om det. Men vi er avhengige og fremover av å ha en arbeidsdeltagelse som går opp, ikke ned. Nå går det ned. Spesielt blant ungdom så er det en stor utfordring der stadig flere havner utenfor arbeidslivet. Det handler om å ha et samfunn med relativt små forskjeller. Der vi alle sammen føler at vi er i samme båten. Og at det ikke er sånn at noen stikker fra og tar stordelen til kaka. Det handler om å ha et samfunn som bygger på tillit. At vi stoler på hverandre. At vi stoler på at alle sammen gjør det man kan for å bidra til at verden og samfunnet skal bli litt likere i morgen enn det var i går. Anne Mathe skal etterpå presentere arbeidet knyttet til tillitsreformen. I et sånt perspektiv så tenker jeg at den er uhyre viktig. Det er et enormt paradoks at mens vi på den ene siden av Norge sier at det største fortrinnet vi har, det er et tillitsbasert samfunn, og på den andre siden så implementerer vi et styringssystem og en styringsideologi som handler om at man hele tiden må demonstrere at man ikke er vanlig, i stand for at vi faktisk tror at folk ønsker å gjøre ting litt like. Det handler om å ha god integreringspolitikk og klare å trekke med om alle de nye som nå kommer til landet vårt, og som skal bli en del av samfunnet og en del av fellesskapet vårt. Og det handler om å ha en god utdanning for alle sammen, som både skaper muligheter og sørger for at vi har et folk som er i stand til å utnytte. Så har vi i Norge en lang og stolt historie for å klare å bruke naturressursene våre på fornuftig vis. Eksport av torsk sørover det var helt avgjørende for å klare å reise Nidarosdomen i Trondheim for 850 år siden. Etter det så har vi produsert og selvt kobber, sølv, tømmer, mer fisk. Vi industrialiserte landet med utgangspunkt i vannkraft og rike energiressurser. Vi har fremdeles en stor, betydelig og viktig jordbruksproduksjon. De siste 50 årene så tror jeg det er enig å si at spesielt olje og gass har skapt eventyrlige inntekter, arbeidsplasser og industrieventyr. Og bare de siste 15 årene så har bidraget fra olje og gass inn til Statens pensjonsfond utland, eller oljefondet, vært 5000 milliarder kroner. Og summen av dette gir det norske samfunnet en enestående økonomisk handlefrihet. Egentlig enestående i norsk sammenheng, enestående i internasjonal sammenheng. Og så er det vår utfordring å klare å forvalte den muligheten på skikkelig vis. Og til sammenligning så kan det være greit å nevne at det finske statsbudsjettet, det er noen flere finner i Finland enn nordmenn i Norge, det finske statsbudsjettet er på ca. 40% av det norske.
For nå vil dere mange ordfører synes at det trångt nok, allerede synes som det, med de overføringene man får av staten. Men hvis man grovt skulle ha kuttet de offentlige budsjettene i to, så har det nok hvertfall ikke vært det nå. Artigere å lage hverken statsbudsjett eller kommunebudsjett. Så det noen som syns og mener at naturressurser gammeldags og noen ting som vi bør sysselt litt mindre med. Og kanskje det her også et resultat av den enorme rikdommen som har kommet til Norge de siste generasjonene. Rett og slett en følelse av at vi har råd til å la være. En følelse av at dette noen ting vi ikke faktisk trenger å ta i bruk. Og at det kvart som velstand har økt, og stadig flere får et mer distansert forhold til naturen, så det var min observasjon at det dukker opp stadig flere debatter som ligger veldig fjernt fra det jeg tenker på som Senterpartiets tradisjon, vårt verdimessige utgangspunkt og ideologi. Tidligere i år så kom nyheten om at nå forbyr man for første gang i næringen fordi at det et lite flertall på Stortinget som ikke gikk inn. Man setter sides prinsippet om næringsfrihet, etableringsfrihet, og så forbyr man pelsdyrhold som konsekvens av en hesthandel for å få venstre inn. Aldri tidligere skjedd. Men nå har man så passert det prinsipielle skillet at plutselig kan man bare begynne å forby ting som man ikke vil. Skjedd på vern og skog, så handler det ikke lenger om å ta vare på naturtyper eller artsmangfold, men det handler om rent arealvern, og det handler, satt på spissen, om å få tatt størst mulig del av det produktive skogarealet ut av produksjon. Sånn at det skal vernes, settes til sides, ikke brukes. Så tar vi rovdyr, så har vi i dag en feilslått politikk som i realiteten avskjær stadig større deler av landet for å ta i bruk den mest miljøvennlige og den kvalitativt beste måten å produsere mat på. Det er nesten ikke utmarksbeite i stadig større deler av Norge, og enda så er det mange som kjemper for at den utviklingen skal forsterkes ytterligere framover. I det siste så har jo kua blitt et problem. Og det er jo fordi at den er drøvtygger, og at det skjer ting i bomma som produserer metan. Og at alternativet til kjøtt- og melkeproduksjon på grovfôrbasert drøvtyggervis er import av kraftfôr fra Brasil og kanskje gjerne nedhogging av regnskog, det er ting som overhovedet ikke gjør inntrykk i samfunnsdebatten. Senterpartiet sitt utgangspunkt er aktiv forvaltning og bruk av naturen. Mennesker er en del av naturen, ikke et fremmedelement. Vi er jordnær, vi er praktisk, og vi vil ha løsninger som fungerer. Det er umulig å komme utenfor diskusjon knyttet til klima og klimaendringer når man diskuterer næringspolitikk i Norge. Og det skulle blått bare mangle. For sammen med fattigdomsbekjempelse er dette den viktigste saken i våres tid, og de henger tett sammen. Uten tilgang på rimelig energi, så får vi ikke globalt den velstandsøkningen som man er avhengig av for å løfte stadig flere mennesker ut av absolutt fattigdom. Og disse to spørsmålene er også nødt til å løses i parallell. Det kreves reelle og effektive kutt. Det kreves omlegging av energiforsyningssystemene. Det kreves mer effektiv bruk av energi og ressurser, og åpenbart en mer aktiv forvaltning av våre fornybare ressurser. Og her tør jeg påstå at vi i Senterpartiet sitter på løsninger som virker og er reelle. Og kanskje er det fordi at vi i mindre grad enn andre partier er opptatt av kostbar symbolpolitikk som gjerne ikke versker. Noen konkrete eksempler. Skog. Allerede i dag så er det sånn at skogen tar opp nesten halvparten av alle norske klimagassutslipp nettopp, altså etter avvirkning. Og det er fordi at biomassen i norske skoger øker, og det øker et sånt tempo at man tar opp nesten halvparten av det alle norske sektorer bidrar med ellers. Det regnes ikke med. Dette er resultatet av aktiv skjøtsel og planting, først og fremst i etterkrigstida, der det var behov for mer skogplanting, og man så på dette her som en ressurs for fremtiden. Og her kan det jo åpenbart bli mye bedre. Mer planting, mer skjøtsel, mer avvirkning,
å ta ut areal som vi I dag ikke bruker, som utmerket godt kan bli til skog. Og I tillegg så resultatet av en sånn politikk, det at skogressursen øker, og du vil ha mer biomasse tilgjengelig til material, byggematerialer, til ved, til bioenergi, til biodrivstoff, det grunn ubegrenset hva du kan bruke denne ressursen til. Og om man mener at klimaspørsmålet vår tids mest presserende spørsmål, så det at etter mitt skjønn fullstendig uforståelig at man ikke vil ta I bruk skogen mer aktivt enn det vi gjør I dag. Så mange som ser på matproduksjon som et problem. Det ikke et problem, men det en løsning. Og selv om norsk landbruk både dyktig og effektiv I utgangspunktet og har et klimaavtrykk som langt under gjennomsnittet globalt, så kan man selvsagt bli bedre og her hjem gjennom store og små tiltak. Vi foreslår at landbruket blir en del av mandatet til Enova og får tilgang på både den kompetansen og den kapitalen som ligger der for å bygge alt fra biogassanlegg til solceller på lovtak, verdikjeda for bioenergi eller hva det nå skulle være. Det mye som kan deles. Og så det sånn at like lite som det lurt å redusere norsk matproduksjon for så å importere mer fra utlandet, Like lite lurt det å bygge ned norsk industri og vareproduksjon, fordi det ser bra ut på statistikken, og det eneste vi oppnår at man flytter den produksjonen til utlandet, til et annet sted, og sannsynligvis med større utslipp og mindre effektivitet enn det som tilfellet I Norge. Jamt over så alle våre næringer, alle våre industrier, både høyteknologisk og høyeffektiv, og de I tillegg drevet fremover av rikelig tilgang på fornybar, evigvarende vasskraft. Det det ingen grunn til at vi skal slutte med. Verden kommer til å trenge papir, aluminium, silisium og gass og fremover. Og det det ingen grunn til å slutte med. Så må vi I større grad begynne å snakke om klima tilpassing. For det også sånn at uansett hvor dyktig vi I Norge, og selv om vi går I null eller en dag får et negativt avtrykk, så vil sannsynligvis være å bli både bløtere og tørrere og varmere og kaldere. Og da har jeg grunn til at det for all eventualiteten. Og det vi nødt til å forberede både samfunnet på, og selvsagt også matproduksjonen vår på. Så tror man at den sommeren vi har hatt I år, var I nærheten av noe som kan komme til å bli en normal sommer fremover, så det I grunn bare en fornuftig løsning på det, og det å sørge for at man har en mer rikelig tilgang på vatten I de rikeste jordbruksområdene våre. Israel har gjort ørkenen grønn, har den klart det, så skal det her I alle fall ikke være et problem I Norge. Og det et faktum som nødt til å forholde oss til og knytte til mange andre samfunnsområder, og noen ting som jeg tror at det kan være fruktbart for oss I større grad diskutert. Så vil jeg bruke noen ord på å advare mot det som man kaller et grønt skatteskifte, men som I realiteten utflating av alle de progressive og omfordelende elementene I skattesystemet vårt. Det de som har mest, og som bidrar mest. Det blir tonet ned, og så erstattes det med flate forbruksavgifter som slår flatt på alle sammen, rik som fattig, by og bygd. Dette både usosialt, og det sentraliserende, og det god gammeldags styrepolitikk fordekt som klimapolitikk. Noen ord om jordvern. Vi må ta vare på det vi har. I enda større grad enn nå, jord en ikke fornybar matjord en ikke fornybar ressurs. Men så det også viktig å tenke, I større grad tenke gjennom hva vi skal gjøre med den ressursen som av og til går med, og hvis ulykka først ut. Og det finnes jo også samferdselsprosjekt som Senterpartiet for, som kommer til å gå ut over ressursen deres. I dag det veldig ulikt hvordan dette håndteres. Noen plasser har man planer og system på det, andre plasser så dekkes det her bare ned I et høl, eller et deponi, eller en dal, fylles ned. Kulturjorda bør man ta vare på, og man bør I så stor grad som mulig bruke det til å dørske opp nytt areal, eller forbedre jordbruksareal som allerede eksisterer.
så det godt folk vanskelig å vite hva som blir framtidens viktigste ressurser. Jeg har likevel et stalltips på mat. Det har jeg vanskelig for å se for meg kommer til å gå av moten, og det inkluderer helt åpenbart fiskeri og havbruk. For det første så ønsker vi vekst, og innenfor havbruksnæringen. Men vi ønsker at havbruksnæringen må legge igjen mer av verdiskapingen sin lokalt. Det kan ikke være sånn at man over tid produserer enorme verdier på fellesskapets ressurser, og man nesten slipper å bidra til kommune- og fylkestingskassene rundt forbi. Det er ikke et umulig krav. I tillegg så skal ikke vi glemme at den næringen i realiteten har fått betydelig skatteletta de senere årene knyttet til den generelle reduksjonen i selskapsskatten. Betalingsevnen høy, det mye fellesskapsressurser som ligger i det, her bør det et større lokalt vedvarende. Senterpartiet støtter ikke grunnrente på fangst av fisk. Det tror jeg det greit å slå fast med en gang. Det vil ha en enormt sentraliserende effekt og bidra til at du samler opp kvote- og ressursgrunnlag på få og kapitalsterke hender. Altså utvikling i stikk motsatt retning av det Senterpartiet ønsker. Så det viktig å ikke sentralisere kvotene, eller å overføre eierskapet fra fellesskapet til aksjeselskap. Kvota noe som storsamfunnet låner ut, ikke et evigvarende ressursgrunnlag for enkeltpersoner eller selskap. Men så det også viktig å komme med ulike tiltak som kan være med å gjøre kaka større innenfor fiskeri og havbruk, altså hvordan kan man totalt sett produsere mer. Mange snakker om havrommet, noen snakker om bioprospektering. Jeg oppfatter dette som motor. Det ikke nok viktige motor, for det har mye for seg. Men i realiteten så betyr det her at vi gjennom vår eksisterende og ny kunnskap og bærekraftig forvaltning utnytter en større andel av produksjon i sjø- og havområdene våre. Og det kan være nye produkt. Det kan være at vi fesker eller fanger på andre arter enn det vi i dag har et kommersielt grunnlag for å forfølge. Det kan være at man finner opp medisiner. Vi for alt det der. Men så innebærer det også en mer aktiv forvaltning av sjøpattedyrene våre. Her skal jeg gi opp noen tal. Havforskningsinstituttet kommer med nye tal nå som ganske interessant. Og ser man på hav, nei, på kval og sel i Norge, så spiser de nå hvert eneste år en biomasse i havet, tilsvarende 8,5 millioner tonn. Til sammenligning så all vårt kommersielle fiske, alle deler av det norske territoriumet, det på 2,5 millioner tonn. Altså tar kval og sel opp mellom 3 og 4 ganger så mye som det vi gjør. Og det de to riktige ting knyttet til dette. Det ene at kval og sel selvsagt en viktig ressurs i seg selv, som det ikke nå grunn til at vi ikke skal beskatt, ikke skal regler, ikke skal forvalt akkurat like aktivt som alle våre andre naturressurser. Det andre, det jo det at de å få kontroll på de her stammene, sette dem inn i et regime med bærekraftig forvaltning, det vil jo også gjøre at det forhåpentligvis blir en større andel av havets produksjonsevne som vil komme oss til gode, som vi kan skape verdier, arbeidsplasser og utvikling. Prinsippet må selvsagt være at det å høste av alle naturens overskudd, viktig utgangspunkt for Senterpartiet, og det neste er selvsagt det at det vi i Norge, gjennom våre demokratiske valgte organ, som har ansvaret for å forestå denne forvaltningen. Så hvis den internasjonale hvalfangstkommisjonen, som seg, altså det jo ferdig med å bli et slags kamporgan mot hvalfangst i stand for at det det var ment å være, nemlig et organ som skulle sikre bærekraftig vitenskapelig basert forvaltning av dette hvertan, så vi nødt til å stå opp for det og kjempe for det som våre interesser, både i forhold til næring og produksjon, men også i forhold til minst like viktig, det vi som skal forvalte dette, og det skal skje innenfor et regime som både bærekraftig og kunnskapsbasert. For kval og sel så tenker vi rent konkret at det handler om
mer fangst. Det handler om å ta vare på en næring og en tradisjon som eksisterer I stadig mindre grad I Norge, der det må skapes fremtid og få nye folk inn I næringen. Det handler om å identifisere nye markeder. Bare I Norge så det et voldsomt potensial, tror jeg, å ta opp I de hjemlige markedene, og så vet vi at det finnes marked I andre deler av verden som kan være interessert I det her produktet. Og så handler det om å utvikle nye produkter som kan være interessant for noen kvar. Poenget at så lenge vi ikke prøver, så lenge vi ikke setter på dagsordenen, så kommer det heller ikke til å skje. Her bør vi invitere ganske bredt for å se hva vi kan gjøre for å få det her. Så noen ord om handelspolitikk. For det første synes vi det utilbørlig av både denne regjeringen og for så vidt hver regjering å sette ulike norske næringer opp mot hverandre. Si at noen sterk og noen svak, og vi nødt til å gi på dem som svak. Dette en forferdelig defensiv holdning, for det sånn at et kvart land, en kvart union, hver regjering vil sitte der I handelspolitikken med både offensive og defensive interesser. Og det hver regjerings fordømte plikt å forfølge og beskytte alle nasjonale, alle norske interesser, enten de offensiv eller defensiv, med akkurat det samme engasjementet, med akkurat den samme styrken, og hele tiden sett norske interesser øverst. Nå gir vi for eksempel stadig nye konsesjoner til EU gjennom artikkel 19-forhandlinger. Der står det at de skal gi et balansert resultat. Som regel så det bare vi som gir konsesjoner, så får vi ingenting igjen I andre enden. Det åpenbart nødt til å opphøre. Så det også sånn at Trump har demonstrert hva som alternativet til multilaterale handelsavtaler og mekanismer som styrer handelsforbindelser mellom land etter internasjonal lov og rett. Og det alternativet har jo Trump utformet som at det den sterkestes rett som gjelder, og bare om man sterkere enn naboen, så kan man tvinge den I kne. Norge har for første gang til det saksøkt USA for brudd på veto-avtalen etter at man innført straffetoll på stål og aluminium tidligere. Så handler dette her ikke om å ta vare på, eller være enig I alt det som WTO mener og står for, men det handler om at vi trenger et internasjonalt regelverk for handel, regulert gjennom multilaterale organisasjoner, og vi trenger internasjonale spilleregler som et alternativ til prinsippet om den sterkeste sted. Så det dessuten min observasjon at den tøylesløse liberalismen som har preget verden de siste 25 årene, på defensiven. Det stadig flere som ser at man trenger mekanismer for å beskytte helt sentrale hjemlige marked. Det stadig flere som ser det at konsekvensen av tøylesløs internasjonal storhandel og storkapital, det at det stadig færre som stikker av med en stadig større del av kaka, og man ser at dette her ikke bærekraftig. Det heller ikke bærekraftig på hjemmebanen. Og man ser at det lurt med for eksempel egen matproduksjon. Senterpartiet har det grunnleggende verdisettet og verdigrunnlaget som skal til for både å bygge fremtid og å bygge muligheter I Norge. Og samtidig klarer å løse vår tids viktigste utfordringer og ta vare på natur og klima. Så har det utvalget jeg har ledet, som har bestått av meg, om Vindfred, Liv Monica Stolvold, og Lars Christian Skjelvan med god hjelp fra Jon Arne Balto, nå lagt frem et utkast for landstyret. Det selvsagt ikke noe om å gjøre at dere kommer alt for mye endringer I dette, for vi anser jo dette til å være et godt stykke arbeid på den andre siden. Så det ikke sikkert at det helt perfekt, så jeg ser jo frem til at dette kan danne grunnlaget for viktige diskusjoner, viktige nye forslag, viktige debatter rundt forbi I alle fylkes- og lokallag frem mot valget. Vi har satt høringsfristen til 10. januar. Så kjør
debatt. Jeg ser frem til å følge den frem mot landsmøtet. Takk for oppmerksomheten. Thank you.